Jakka som jeg har på meg nå heter Arc'teryx Nuclei FL. Det som kjennetegner den at den superlett. Den veier under 400 gram og kjempevarm. Den har syntetisk isolasjon som heter Coreloft. Og det som kjennetegner Coreloft at det også varmer selv om det vått. Dette min private jakke som jeg har hatt i litt over et år nå. Og jeg så superfornøyd. Det faktisk blitt en av favorittene. Ytterstoffet det med 10 denier, så det ikke verdens tjukkeste ytterstoff. Men jeg har blitt hoppet på sikkert 10 000 ganger av en veldig glad labrador. Og den bærer veldig lite preg av slitasje. Hetta også hjelmkompatibel og gir veldig god beskyttelse. Kragen også veldig høy og fin foran ansiktet, så hvis ikke det ødelegger lyden nå, så skal jeg prøve å dra den opp. Jeg 1,89, 86 kilo og bruker størrelse large. Det lurt å ha med.